var så sterke. Nei, avskriftsord er jo det da. Men her står det om en dame. Jeg skal lese litt sånn i sammenheng. Og så skal jeg bare hoppe, bare sånn være litt innom noen små ting. Kvinnen som var grepet i ekteskapsbrudd. Jeg er ikke helt sikker om det var det hun var grepet i, men det var i hvert fall noe sånt, vi har brukt det ordet. Så er det altså Jesus gikk ut til Oljeberget. Tidlig om morgenen kom han igjen til tempelet, og folkemengden samlet seg om ham, og han satte seg og lærte dem. Satte seg og lærte dem, og da er vi innenfor. Dette er faktisk en disippelposisjon, så hvis du er en talmudin, en disippel, og sitter ved Jesu føtter, så er dette stillingen. Jeg kan ikke sitte sånn så lenge, for jeg sovner beina mine. De skriftlærde og fariseerne førte da til ham en kvinne som var grepet i ekteskapsbrudd, og de stilte henne framfor ham. Og de sa til ham, «Mester, denne kvinnen er grepet på fersk gjerning i ekteskapsbrudd. I loven har Moses påbudt oss at slike kvinner skal steines. Hva sier nå du? Dette sa de for å sette ham på prøve, så de kunne ha noe å anklage ham for. Men Jesus bøyde seg ned og skrev med fingeren på jorden. Men da de fortsatte å spørre ham, rettet han seg opp og sa til dem, «Den av dere som er uten synd, han!» Så kastet den første steinen på henne. Så bøyde han seg ned igjen og skrev på jorden. Men da de hørte dette, gikk de bort, en etter en. Den eldste først. Jesus ble alene tilbake med kvinnen som sto der. Og da rettet Jesus seg opp og sa til henne, «Kvinne, hvor er de? Har ingen fordømt deg?» Hun sa, «Ingen her.» Og Jesus sa, «Heller ikke jeg fordømmer deg. Gå bort og synd ikke mer.» Jesus, jeg bare ber om at du skal belyse de skriftstedene som er viktige for de som hører min stemme akkurat nå. Og Hellige Ånd, tal gjerne ved siden av det jeg sier, og bare legg ting ned i hjertene. Jeg ber, Herre Jesus, om at du må bli synlig i det her. Ditt hjerte, din måte å møte mennesker på, hvordan du er, og hvordan du har sagt at vi skal følge deg, og det betyr at vi skal ligne på deg, og at vi må lære hvordan vi skal behandle alle andre, men kanskje også til og med vårt eget speilbilde. For vi har skapt ditt bilde her, og jeg ber her om at du hjelper oss til å se deg tydelig. Amen. I min oversettelse står det jorda, altså at han skrev på jorda, på bakken. Men i de fleste jeg har lært at han skrev i støvet. Og det står noe om dette her med at Gud formet mennesket i støvet av jorda, av støv. Og det er jo veldig mange de har lurt fælt på, hva var det Jesus skrev? Og så tenker jeg, nå har jeg sortet i svaret. Nei, ikke. Takke. Alle er så opptatt av det. De er mer opptatt av hva han skrev i støvet enn hva som egentlig foregikk der. Fordi at Bibelen handler alltid om å nå mennesker og dra dem inn til Jesu hjerte. Det handler alltid om frelse. Alt som Gud har der, en hensikt er det at du skal få møte den sanne og levende Jesus. Sånn som han er. Ikke sånn som han var, ikke sånn som han kommer til å være, men sånn som han er. Alt i Bibelen er skrevet for at du skal bli kjent med en Gud som er en god far. Og ja, det er advarsel der, og ja, men Jesus han sier hele tiden, kom nær. Se meg i øya, for da forsvinner alt det andre. Ikke sant? Ja, vi har faktisk ondskap. Vi har kamp. Vi har faktisk
vi står i en åndelig kamp mellom det onde og det gode, men den beste måten å bli dette med denne frelsens hjelm, ja, men å være skjult i Kristus, i Gud. Men den vil du gå inn. Nå har jeg hørt at plutselig var det noe vi snakket om i dag, og dette her med altså, vi bekjenner salmen litt igjen, det fantastisk, det kan du ikke heller leve i Guds nærvær, da har du salmen litt igjen over hodet ditt. Jeg hjelper ikke å bekjenne som en mantra. Nå ser du hva det står. Og så må du trekkes dypt inn i Guds hjerte under hans vinger. Da er du beskyttet. Men det som er at jeg har liksom lyst til å kikke på det her, for jeg er veldig opptatt av hvordan møter vi hverandre, og hvordan møter vi de såkalt der ute. Møter vi dem med religiøsitet, med lov og bud og krav og masse ta, ikke smak, ikke rør, ikke. Gud er hellig, han er ute etter deg, du er full av synd. Altså, Jesus gjorde ikke det. Han er min læremester. Hvordan møtte Jesus mennesker? Når han møtte en spedalsk, alle andre bare, Jesus, han bøyde seg ned og holdt rundt. Jesus, han rørte ved de spedalske. Han var ikke sånn, det er uffa meg. Han var den som ingen andre brydde seg om. Så har vi denne situasjonen her, så når jeg har en del type undervisning med Jesus som rabbi, jeg skal ikke ta det nå, fordi at det blir, det er, jeg må få lov til å kunne gå dypt nok til å vise deg kildene mine, eller så tenker du at jeg har hørt noen si det at nei, vi ikke hører på solfilmer, for vi påstår at Jesus var lært. Ja, jeg gjør det. Men i hvert fall, Jesus kunne ikke vært i den settingen der som hvor disse lovlærde, disse spurte han om råd, og spurte han om loven, hvis han ikke kunne loven. Men i hvert fall, Jesus, han er jo der i denne situasjonen, han er egentlig der og underviser disiplene på den tida der, og det er en lang runde, så kan du si, og så kommer de da drassene på denne dama. Se, nå har vi endelig finnet en syndebok, nå har vi endelig finnet ei, nå skal vi se. Og det var jo ikke fordi at de brydde seg om henne. Det var ikke fordi de brydde seg om menigheten, eller om Gud, eller om noe. Nei, det var fordi at de skulle ta Jesus. Ja. Og ofte så tror jeg det er litt sånn med menighet, for menigheten er Kristi kropp. I Kristus er hodet, men lever med. Og vi kommer drøssene, som jeg... Og så kommer jeg framfor menigheten og sier, ja, se hvordan dere behandler folk, se. Og ja, hva gjør dere med det her? Og så blir vi representert som en sånn der feil greie. Men i hvert fall så når de da kaster denne kvinna fram i sin egen selvrettferdighet innenfor Jesus, så skjer det noe. Jeg kan tenke meg, denne dama, nå har antageligvis ikke møtt noe ekte og rent på mange år. Bare med tyklere. Mennesker som blir utnyttet. Altså i forskjellige ting og tang. Du har kanskje vært, prøvd det ene og prøvd det andre av forskjellige ting og tang for å få et skikkelig liv, men det har ikke gått noe særlig bra. Du har forsøkt å kanskje tjene til livets brød, men det var ikke så lett å gjøre det. Og du har kanskje forsøkt å være trofast mot sin første ektemann, men det er ikke så lett det når ikke han kanskje er til stede. Det. Du har sikkert prøvd alt mulig rart. Kanskje prøvd, og jeg tror du har sluttet å være egenrettferdig. Du har sluttet å være, liksom, å bare gitt opp. Og akkurat det mennesket blir av egentlig folk som har en annen hensikt, tar tak i henne og kaster henne ned på Jesus føtter. Og Jesus, han har den fulle rett til å dømme henne. Jesus er den eneste og reneste, og den eneste som er, faktisk kan dømme et menneske. Og hva er det Jesus gjør? Han kommer ikke som en dommer, sånn som vi gjerne gjør. Han kommer, han bøyer, han er fortsatt nedbør, han er fortsatt der, han hører hva de sier, og så skriver han i støvet, mens de prater. Så bøyer han seg ned, og så skriver han igjen. Og det står en henvisning
Så hvis du har lyst til å bli med meg til Jeremia 17, det er altså da i Gamle Testamentet. Men jeg sliter alltid med å finne Jeremia. Så hvis du hadde lest denne boka, så vi har lært jo alltid etter et antenn, så leter han finne. Jeremia 17 og i vers 13, der ble det henvist til. Det står det at Herre, du Israels håp, alle de som forlater deg skal bli til skamme. De som viker fra deg skal skrives i støvet. For de har forlatt kilden med det levende vann. Herre, kan Jesus, Gud, enda en gang ha skrevet med sin finger? Han skrev jo tavlene, ikke sant? Det tid ut. Men så skrives det her i støvet, så skrives det et bibelvers, kanskje? Jeg sier ikke at det var det. Men det står her at det skal skrives i støvet. For de har forlatt kilden med det levende vann, Herre. Altså, Herren, jeg virker som om Jesus tar i tur med deres hykleri. De later som de kjenner Gud. De later som de kan skriftene. De later som de er rettferdige. De later som de glemmer at det finnes et menneske midt i her som fortjener Guds nåde og frelsighet. Du har glemt hva det handler om, folkens. Det handler ikke om hvor mye du ber, hvor mye du faster, hvor mye du, alle dine gjerninger. Det handler ikke om hvor høye bønner du har, eller hvor snill og god du er, hvor mye du gir i offergaver, eller hvor mye du sender til Afrika. Det er ikke det det handler om. Det er en ytre greie. Det er normalt at du elsker å gi når du er en giver som ligner på Jesus. Men dette her med at akkurat som Jesus pirker i, det er ikke bare det at synda deres er ikke bare det at de har nå vært og dratt tak i en dame. Og vi snakker om det, ja, hvor var mannen og alt dette greiene her. Hvorfor tak i poenget? Jesus er ute etter en sjel. En dyrebar sjel til å øse ut sin kjærlighet på. Ikke bud og krav og regler og alt, nei, men et liv i glede. Denne kilden på innsiden, denne gleden som Jesus sier, jeg er kilden, dere har forlatt kilden. Men jeg er kilden. Og så sier han til dem, tenk deg, nå står de med steiner i hendene, for det var faktisk det de gjorde, de steina. Og noen ganger så tenker jeg at det er liksom som de har skriften til å slå igjen folk med. Og de står der med den største rett for skriften. Den sier at mennesker som er grepet av i utroskap og i hor, de skal steines. Og så sier Jesus disse ordene. Den som er uten synd. Vær så god. Kast deg inn. Og så ser du, fra de eldste til de yngste, så ser du at steinene faller på jorda, og de bare bakker unna, og de forsvinner stille, og de skjønner at, nei, ikke jeg. Jeg. De skjønner at skrifta som ble skrevet i støvet sier at dere har forlatt. Dere har vært utro. Det er dere som har det. De kjenner skriftene. De har pugget dem fra de var 5 år gamle. De kjenner det skriftstedet der. De vet at, vet du hva? Det er jeg som har vært utro. Imot min Gud. Jeg har ikke vært sammen sånn som skriften sier. Og de bare slipper steinene sine
Og så er det så vakkert fordi at det, til slutt så blir Jesus sittende, eller stående kanskje, og så er det stående sittende. Han er i hvert fall alene med dame. Men det er jo ikke lov, han kan ikke være alene med dame. Men hvor ble han besittende da? De stakk opp. Ikke engang disiplene var til stede der. Det står at han ble alene igjen med henne. Jeg kan tenke meg at hun, for han som var den eneste som har rett til å dømme noen som helst, hun står innenfor ham, eller rett og slett ligger på bakken, og hun ligger antageligvis og venter på at ok, nå, greit, nå skal jeg steines. Nå har jeg ikke noe, det er ingen vei, alle ser på meg, hun er bare i skam og i støvet der. Og så hører jeg denne stemmen til Jesus. Og så kan jeg tenke meg hvordan du, liksom når du tar vekk alle disse religiøse kristne, som på en måte ikke, altså noen gang må Jesus ta alle dere bort, alle oss bort, for å få rørt ved et menneske. Og må ikke du bli fornærmet for det? Det handler om at vi er underveis. Og Jesus har rett til å dømme, og etter loven, så står det ved to eller tre vitnesord, skal enhver sak stå fast. Nå var det ingen vitner. Du kan ikke ha en rettssak uten vitner. Du kan ikke ha en sak uten vitner. Altså, jeg ser liksom for meg, jeg vet ikke om på en måte, det står jo ikke det, men jeg kan tenke meg, når hun ser opp på den ene stemmen som er i en kvinne, han anerkjenner henne. Kvinne. Og når hun da ser opp i øyet hans, så tror jeg hun for første gang ser ingen fordømmelse, bare kjærlighet, rene øyer som ikke er ute etter å se på noe annet enn det vakre mennesket han har foran seg. Et rent blikk fra en mann som elsker og elsker og elsker og elsker. Og når du enda tror det ikke er mer igjen, så elsker han enda mer. Og det å se inn et blikk på Jesus forandrer alt. I hans øyne, ja, vi er øyne som ildslur, men de brenner av kjærlighet. Ikke dom, ikke hat, men det er av kjærlighet til den ene. De andre måtte gå bort, og de gikk opp av det, og få lov til å møte blikket til Jesus. Og Jesus sier, heller ikke jeg. Heller ikke jeg. Han sier altså, kvinne, har ingen fordømt deg? Nei, herre. Sier han? Heller ikke jeg. Han er den eneste som har rett til å dømme. Han er den levende Gud. Han er den hellige konge og herre. Han er vår frelser, ja, men han er høyt opphøyet. Han er den som har makt til å dømme verden. Men det står der at Gud sendte ikke sin sønn for å dømme verden, men for at verden skulle bli frelst, reddet. Og dette er budskapet for den ene, det er sånn som jeg sa i sted, om vi så hadde konferansen kun for deg. Den ene. Vet du, Jesus elsker den ene så inderlig, og så enormt, og så vakkert, og så sterkt. Jeg bare sier, jeg har smilet et eller annet her, men... Jesus. Når du finner skriftsteder i Bibelen, som snakker om å ekskludere, for å dømme, for at de har gjort noe gærent, de har gjort noe feil, så les en gang til med Jesu hjerte. Les en gang til med Jesu hjerte. Vi leste når vi satt ved kjøkkenbordet, når jeg har huset fullt av folk, jeg liksom har liksom flere folk som elsker skrift, ikke sant? Jeg bare hører at de åpner bibler, og at de hører at de snakker om Jesu, de prater, og de bare deler fra morgenen. Det er helt nydelig å kunne være og ha folk i huset på den måten. Man blir ikke sliten da, vet du. Det er bare deilig når man bare deler det man har fått. Og så snakket jeg først med ene, så jeg sa, ja,
Se på det her. Og vi satt og pratet om det, og så var det flere som sto opp, og så gikk jeg bort, jeg gikk til Lisbeth her, og hvor utrolig sang full. Ikke høne. Og så kom jeg med Bibelen, deg kan jeg dele til deg, fordi du skjønner hva jeg sier. Ikke sant? Hun går ikke med. Hva er det du sier? Og så, får jeg lov å dele det? Ja. For at dette med ned på knene, det er ikke noe heldig greie, men det er bare at det er greit å slappe litt opp. Matteus 18. Går det bra med det? Ja. Vi begynner å behandle folk sånn som Jesus gjør, vet du. Takk, Jesus. Altså, jeg har egentlig lært å preke deg noe som heter innledning, tre punkter og alt det greit. Men altså, vi tar det som det kommer, men det har vi gjort hele helgen. Er det sant? Matteus 18. Så står det her, det er jo en del sånne der greier om å omvende seg for å komme i himmelens rike, og det er masse greier her. Og det står noe om at, her står det dette med at menneskesønnen er kommet for å frelse det som er fortapt, og så står det om dette med disse 100 sauene, og en som går seg vill, og Jesus er ute etter sjeler, sant? Vi er i Matteus 18. Og så, hele Matteus 18, det handler om dette her med at det å vinne et menneske for Jesus. Og det står om å vinne og løse så masse greier. Og så, midt i det her, så står det noe helt forferdelig, egentlig. Det virker så hardt, liksom på en måte, Jesus, hva er det du sier? Der står det altså Matteus 18 og vers 15. Så står det: men om din bror synder imot deg, så gå og ta ham til rette, han og du alene. Ok, da har vi tillatelse, bare ta ham. Bare ta ham. Frem med steinene, la oss ta ham. Og hører han på deg, så har du vunnet din bror. Men hører han ikke, så ta med deg en eller to andre, for at enhver sak skal stå fast ved to eller tre vitners utsagn. Nå skal vi ta den. Nå ja da. Men vil han ikke høre på den, da sier det til menigheten. Og hører han heller ikke på menigheten, da skal han være for deg som en hedning og en toller. Og så fortsetter det med at dette med rabbinene på jorden skal være bundet i himmelen, og så videre sånn. Det var en merkelig skriftsted. Du skal behandle ham som en hedning eller en toller. Og fysj og fysj. Ut med den. Hiv den ut av menigheten. Fæle folk. Grusomme. Hedninger. Tollere. Behandle dem som det. Men så skal jeg bare spørre dere på en måte. Hvem var så skrev det? Altså, hvem var så forfatter? Helion, så er det veldig sånn ordentlig. Nei, hvem var det som var forfatter her? Noen som tør å svare? Matteus. Er det noen som vet hva Matteus jobbet med da han ble kalt fra Jesus? Eller sånn? Ja. Han var toller. Han ble behandlet på en stor... Han sier at når en bror synder imot deg, og når ikke vil omvende seg, og ting skjer, så skal du behandle ham sånn som Jesus behandlet meg. Jeg var en toller. Hedninger, ikke sant? Og da kom det vekk. Nei, hvordan behandlet Jesus hedninger? Hvordan han var inklusiv. Han inkluderte, ikke ekskluderte. Vi må slutte å ekskludere folk fra menigheten, fordi at de kanskje er litt. Vi må gi dem rom, og vi må behandle dem sånn som Jesus ville gjort. Hva ville Jesus gjort? Det var sånn armbånd som var på 80-tallet, 90-tallet, eller noe. Men i hvert fall, hva ville Jesus gjort? Det her igjen, Gud er ute, pappa, Gud er ute etter sjeler. Han sier at det var på samme måte som du ville behandle kanskje på gata, eller en land som har falt i synd, så
selv om han er i menigheten, og kanskje er såkalt vi bare kaller en frafallende, hvis det var å ta seg en sykletur. Nei, du skal behandle på samme måte som Matteus opplevde seg møtt av Jesus. Vi skal vinne dem med Jesu ansikt, med Jesu kjærlighet, med hans måte å være på. Ikke en slapp pekefinger, men utstrakte armer. Velkommen. Jeg elsker deg. Det betyr ikke at du skal godtas igjen. For det står gå synd ikke mer, og diverse, det sa han til denne dama. Men det betyr at vi skal behandle dem som en tolver eller en hedning. Og så må vi se, hvordan behandlet Jesus deg? Han gikk utenom for å finne dama ved sykers brønn. Han tok det ekstra skrittet for å finne den ene. Han forlater de 99 for å hente. Hvordan kjenner du din Jesus? Jeg ønsker å representere ham. Jeg prøver. Men jeg skal ønske menigheten mer og mer og mer og mer. La fra seg alle pekefingre. Og begynte å ligne enda mer på Jesus. Det er bare sånn, Herre, lær oss og vis oss så vi representerer ditt ansikt. Når de ser inn i øya våre, så møter de ikke fordømmelse eller avsky. De møter bare omsorg og kjærlighet og nærvær. Og dette her klarer vi ikke selv. Vi trenger hjelp av Jesus. Da jeg ble frelst, så føler jeg meg som jeg var denne dama. Som jeg kastet. Og var bare regnet som søppel og et utskudd. Med ett møte med Jesus forandret mitt liv. For han elsket meg sånn som jeg var. Og han elsket meg nok til å ikke forlate meg i den tilstand jeg var i. Men til å dra meg ut av mørket og sette føttene mine på ham så jeg kan stå stødig. At ikke jeg er den som holder meg oppe, men det er Jesus. Det handler ikke om religion, det handler ikke om masse ytre strukturer, det handler bare om hva har du gjort med Jesus? Hvem er Jesus for deg? Hvem er han i livet? Da tror jeg vi slutter å være så slemme med hverandre. Hvis vi prøver å behandle mennesker sånn som Jesus gjorde. Jeg skal jo liksom ikke preke så lenge, men jeg fikk en beskjed her for i januar, og jeg har prekt lenge. Jeg satt og leste i åpenbaringen, så leste jeg brevene, og plutselig så bare traff det meg at det stod skrivet. Jeg leste så mange ganger, sånn, men jeg har imot deg på å forlatt din første kjærlighet. Og jeg tenkte, ja, men det er jo til alle andre. Jeg preker, jeg ber, jeg lovsynger, jeg er jo fresten, jeg skal jo til Uganda, jeg har jo liksom alt på sted her. Men jeg kjente det traff meg at Solfred kom inn de første ting, de første gjerninger. Kom inn hvordan du og jeg, Solfred, gikk sammen da vi var på fisketur, og du prøvde å få fisk, og du ikke fikk noe fisk. Du trodde du hadde autoritet, og så ble det ikke, og da lo jeg godt av Solfred. Da du ba på innpust og utpust, da dette ordet var levende, da du koset deg med det, du har forlatt dine første gjerninger, du har forlatt din første kjærlighet, jeg tenkte, ja. Og jeg grått. Tjenesten, ja. Berører mennesker, ja. Ja, men mennesker blir jo frelst, mennesker blir, ja. Men hjertet mitt, det er det jeg skal ha med meg til himmelen. Det er det jeg skal stå inn for hans trone. Og jeg elsker min Jesus. Jeg sier min Jesus, for han er min. Du kan få lov å låne hvis du vil, men du må ha din egen. For den måten han møtte deg på er en annen måte. Men han kommer ikke, han sier til deg. Selv om du kanskje har rotet deg bort. Heller ikke jeg fordømmer. Heller ikke jeg. Så sier han, gå bort og synd ikke med deg. Altså, begynn å gå på en annen måte. Begynn å gå som at du faktisk er elsket. Som at du faktisk har blikkontakt med Jesus. At du faktisk, at alt er i orden med deg i ham. Og så ordner vi han resten. Amen. Takk, Jesus. Jeg ønsker å representere ham.
Gjør du det? Amen. Gi meg min nådegave, gi meg ditt liv, men vet du hva, det får du kun av å være sammen med ham. Trenger ikke en ny nådegave, en ny profeti, du trenger Jesus. Trenger ikke mer frimodighet og alt det, du trenger Jesus. Bruk masse tid med Jesus når Hellige Ånd kommer over deg, så kjenner du at Jesus blir stor for deg, og da blir du så liten at du bryr deg ikke, og så lar du bare han få lov å jobbe. Du trenger ikke noe annet, det er egentlig alt handler om Jesus, og det er han som får ære. Han får ære, og ikke du. For at du er så flink til å preke, eller du har så sterke læregaver, eller du har så, er så sterk i kunnskapsord, eller hva. Det er Jesus. Det er ikke noe annet navn vi kan bli frelst med. Det er ikke noe annet navn som får deg inn i himmelen. Det er ingen andre enn han. Og det å kunne se han i øya, og vite at du er elsket. Ikke på grunn av, men på tross av. Fordi han døde på korset. Ikke fordi at han var en terrorhandling. Det var fordi han elsket deg. Det var ikke naglene som stiftet han fast deg. Det var kjærligheten til deg. Det var deg han tenkte på. Også du som kjenner ham. Også du som er frelst. Også du som kjenner at ja, men jeg har alltid året en solfrid. Ja. Men kom nærmere. Kom nærmere. Det er noe som skal ha til meg. Kom nærmere med en menneskebarn. Den er så vakker. Den sier alt. Det er det Gud sier. Kom til meg. Kom til meg. Og så skal du få lov til å kjenne at jeg er en god. Jeg er en god far. Jeg tar vare på mine. Herre Jesus, jeg må takke deg for at vi kan få lov til å feste blikket der hvor du hører hjemme. Midt i ditt ansikt. Ansikt til ansikt med deg, Jesus. Så be om at du hjelper oss til å føre andre mennesker inn der. Ikke ansikt til ansikt med oss. Men helt opp i ansiktet, det er nese mot nese, så du kan blåse ditt liv inn, og din kjærlighet og din glede. Jeg ber, Herre, om at vi ikke må dra mennesker til våre tjenester, våre kall, eller kanskje ikke engang til våre menigheter, men at vi må knytte hver og en opp til deg. Jeg vet det, at når folk bare får se deg, Jesus, og ikke meg, men at du får se ditt ansikt, og din betingelsesløse kjærlighet, og det at det ikke er noe bud og krav, men at du bare sier, kom, følg meg, så skal jeg gjøre deg til. Jesus, jeg ber meg at den der må få lov å komme som, om det så er 15. gangen, at vi bare kommer, Herre Jesus, jeg ønsker å være helt nese mot nese med deg, og se deg dypt inn i øya. Og der vil jeg finne sannheten. Og renheten og ærligheten, og der vil jeg finne hvordan du ser på meg, Jesus, og det er viktigst. La alle få lov å kjenne på deg mot deg. Og når vi er skjult i deg og skjult i Herren, da er det du som slåss for oss. Hjelp oss til å lese Bibelen og se at du har ett for øye, det er at du ønsker at alle mennesker skal komme inn i himmelen, men også inn i det livet som du nå har gitt. Takk for din kjærlighet, Jesus. Og jeg takker deg at du har frelst meg. Du dro meg ut av gjørma, ut av alt. Du dro meg bare ut av alt som jeg trodde jeg skulle få til selv. Og så bare ga du meg livet. Jeg trodde jeg levde livet. Jeg trodde at jeg fiksa det. Men Jesus, når du kom inn, så ble det bare alt nytt. Plutselig så lukta blomstene godt. Plutselig så svakte syltetøyet helt nydelig. Plutselig så var liksom alt bare så godt. Jesus, jeg ber med Jesus om at du skal berøre hver en som er her med disse ordene. Du er bra nok. Du er god nok. Du er
skapt i Guds bilde. Og du kan få reflektere han på så mange måter. Be Jesus om at du må la hver og en få skjønne at du er elsket.
alle områder av livet ditt. Og da skal du kjenne at du blir hel igjen. Thank you.
helt fysisk. Altså, jeg har hørt et sånt bull, jeg vet ikke hva jeg skal si. Jeg tenkte, lin og tobben, er det tobben ute? Han bare kjente på han bare bra her med sånn bulger, akkurat som han krafta si. Og så ble han borte, så sa Jesus, er det du som kom igjen? Jeg bare sa, bare kjente det, en gang her. At han var her, altså det var det. Og så skikkelig sånn. Jeg tenkte, jeg måtte snu meg og se om han teknikeren gjorde rart bak, eller det var noe bass. Men det var ikke det. Jeg er her. Jeg møter henne. Thank you.